Her følger en enkel introduksjonsvideo om hvordan vi kan lage et helt enkelt speedometer i Excel som kommer til å se sånn ut. Det aller første jeg gjør, det er å markere en helt vilkårlig celle egentlig. I dette tilfellet er K9. K9, det ønsker jeg at skal autosummere de fire cellene over. Markerer de, klikker Enter, får da 0 i K9, og begynner å skrive inn noen verdier i cellene over. For eksempel 100, 30, 20 og 20. Det jeg nå lager, det er selve speedometeret. Og måten jeg gjør det på, det er å markere de tallene som jeg tastet inn, inkludert autosummeringen i K9, velger Sett inn, andre diagrammer og gul. Og da får jeg dette diagrammet. Så ser ikke dette diagrammet helt likt ut som det her, men ved hjelp av noen enkle trykk, så vil den det. Serieverdiene, altså forklaringsteksten her, de behøver jeg ikke, så de markerer jeg og trykker delete-tasten og fjerner. Så markerer jeg hele diagrammet mitt, velger format, formater utvalg, og så roterer jeg speedometeret mitt 270 grader. Hvis jeg klikker nå på den nederste delen, som utgjør 50% av diagramdelen, på denne måten her, velger å høyreklikke, og velger figurfyll uten fyll, så ser det straks slik ut. Så er det sånn at speedometeret ønsker jeg at denne delen her skal være rød. Hvis jeg klikker en gang, så markerer jeg hele speedometeret. Klikker jeg en gang til, så markerer jeg kun den delen jeg står i. Jeg høyreklikker, velger figurfyll, og denne delen her ønsker jeg skal være knallrød. Denne delen her ønsker jeg at skal være gul. Gjør det samme, høyreklikker, klikker en gang, og velger meg for eksempel fargen gul. Den delen her, den ønsker jeg at skal være grønn, slik som Excel har gitt meg. Mens den delen her, den ønsker jeg at skal være knallgrønn. For den kan indikere at budsjettet er mer enn oppnådd. Så, da har jeg laget meg selve speedometeret, som ligner veldig på den halvmånen her. Jeg må lage meg en pil, som da viser eksempelvis budsjettoppnåelsen. Og for å gjøre det, så skal jeg nå klikke meg i celle N5. Her skriver jeg 100%. I neste celle skriver jeg 1%. Det er selve pilen. Og i den siste kolonnen N7 skriver jeg 159%. Jeg klikker meg tilbake i diagrammet mitt, høyreklikker, og velger Merk data. Det jeg nå skal gjøre, det er å legge til pilen i samme diagram. Og da velger jeg Legg til. Serienavnet, det har jeg ikke noe behov for enda, men jeg skal endre serieverdiene, markere de, og deleter, og markere nye serieverdier i de prosentene jeg angir av lista. Klikker OK. Og så klikker jeg OK. Da har jeg fått et diagram, et hjul egentlig, utenfor selve speedometeret. Og hvis jeg legger merke til den lille røde saken her, så skal det etter hvert bli den pilen her. Måten jeg gjør det på, det er at jeg aller først
fjern for å markere det diagrammet jeg la til nå. Det gjør dere ved å venstreklikke. Da ser dere at jeg står i korrekt diagram. Og deretter på utforming så endrer jeg diagramtypen til sektor. Og klikker OK. Deretter så er jeg nødt for på samme måte som jeg gjorde med selve speedometret å endre rotasjonen her. Sørge for at jeg står på speedometret mitt. Høyreklikker. Velger format. Formater utvalg. Og sørger for at jeg står der jeg skal stå. Og roterer det 170 grader. Og så, for å bare få speedometret frem, så er det viktig at jeg da markerer meg selv i speedometret. Nå står jeg på den delen her av det som skal bli pil. Høyreklikker, velger uten fyll. Så fjerner jeg det. Og så gjør jeg det samme her. Høyreklikker og velger uten fyll. Og så ønsker jeg at selve pilen min skal bli eksempelvis svart. Da sto jeg ikke akkurat der jeg skulle. Sånn. Velger meg svart. Og så ser vi at pilen har kommet bak selve speedometret. For å få pilen fram, så kan jeg formatere utvalget igjen. Og så kan jeg velge meg sekundær akse. Så pilen skal være på sekundær aksen. Da begynner det å ligne på det som står her, bortsett fra at pilen ikke forteller meg hva disse prosentverdiene er. Og måten jeg gjør og kan gjøre det på, det er at jeg kan formatere serieaksen. Den her, det er inngangsporten. Og da vil jeg at selve M5 skal være lik M5. Og så har vi en forklaringstekst. For eksempel så kan det stå budsjett her. Og da kan jeg markere den aksen her. Så kan jeg høyreklikke, og så kan jeg merke data. Sørge for at jeg står på serie 2. Og så kan jeg redigere akseetiketten her. Og da ønsker jeg å lage litt luft over og helt ned til bånd av selve speedometret. Klikker OK og OK. Og så kan jeg høyreklikke igjen og legge til dataetiketter. Igjen så ser vi at dette blir litt feil. Så derfor så er jeg nødt til å høyreklikke og formatere dataetikettene og velge ikke verdi. Men kategorinavn, og da får jeg opp budsjettet som da var på 100%. Og hvis jeg nå endrer dette for eksempel til 90, så ser vi at pilen den går til venstre og går inn i det gule området som jeg har definert i speedometret. Jeg kan også velge for eksempel 50%. Da går det på rød, eller jeg kan velge meg 110%, og da går det over på det grønne. Og hvis jeg velger meg 130%, så er vi over på det mørke grønne. Har du da en pivot som automatisk oppdaterer seg mot budsjettoppnåelse eksempelvis, så er det da den cellen der som skal oppdateres. Og du vil til enhver tid få et speedometer som viser eksempelvis budsjettoppnåelsen per måned eller totalt.